Anette Eleonora Gunnes har en doktorgrad i fysikk og jobber i dag som førsteamanuensis og forsker på Fysisk institutt ved Universitetet i Oslo. Der hun særlig er opptaken av termoelektriske materialer, energi og nanoteknologi og nanofysikk. Nano er egentlig, det sier noe om en størrelse. På tilsvarende måte som vi bruker kanskje millimeter eller kilometer, så er nanometer en gitt størrelse. Så det er en milliontedels millimeter, eller samme som 10 i minus 9 meter. Det er noe som er veldig smått, det er noe som er vanskelig å forholde seg til. En måte å kanskje tenke på eller få en følelse av det, er kanskje at hvis du tenker deg at neglene dine vokser, da har du en formening av at du klipper jo neglene dine regelmessig, men for hvert sekund så vokser faktisk neglene dine 1 nanometer. En nanometer per sekund? Per sekund vokser neglene dine, så over tid så vil det være en merkbar størrelse, men det er ikke så lett å få sånne gode begreper om det. En nanometer kan også relateres til kanskje en atomstørrelse. En nanometer eller en 0,1 nanometer eller til 0,2 nanometer, det er cirka diameteren på et atom. Og sammenligner du da et atom med et eple, så er det samme forholdet som et eple har på jorden. Så vi snakker om veldig små ting. Så det er ikke noe vi klarer å se med blotte øye, men så vi trenger da spesialinstrumenter for å kunne faktisk se. Men du går altså inn i de ulike stoffene og ser på egenskapene der, og da er det særlig et verktøy du bruker som er helt essensielt. Ja. Det jeg er spesialist på, eller det jeg har fokusert på, er noe som heter transmisjonselektronmikroskopi. Det er et helt unikt mikroskop. Et mikroskop hvor du faktisk kan avbilde enkeltkolonner av atomer, og du kan studere bindingene mellom atomene, og du kan også finne ut hva slags bestanddeler dette her består av. Og du kan da studere nanostrukturerte materialer, så det er ikke som et lysmikroskop direkte, for der kan du ikke avbilde små nanostrukturerte ting, fordi at bølgelengden på lyset er såpass stort at det ikke vil gi deg den opplysningen som du trenger for å kunne avbilde. Og da, når du da kan komme ned på dette nivået, da kan du lære av naturen da? Ja, du kan jo det. Når du tenker på nanoteknologien, så er jo det kanskje ikke en teknologi vi mennesker direkte har oppfunnet. Det finnes mye nanoteknologi i naturen allerede. Mm. Og vi mennesker, vi kan jo lære av naturen for å utvikle nye ting for oss. Det har seg sånn at når materialet kommer ned på en viss dimensjon, altså ned i noen nanometer, så veldig ofte så endrer egenskapene. For eksempel gull, det ser ikke lenger ut som med gullfarge, den får en helt annen farge. Så ned på en 13 nanometer i dimensjon på disse partiklene, så får den kanskje mer en rødlig farge. Ja, så det skifter karakterer der. Ja. Akkurat. For når dimensjonene går ned, så er det slik at overflaten på en partikkel blir veldig dominerende. Mm-hmm. I forhold til, hvis du har noe stort, er det jo liksom de atomene som er inne i materialet, de har visse bindinger til hverandre og så videre. Mens når overflaten blir såpass stor, du kan tenke at hvis du har en stor kule, så er det mye som er inne på kula, men når kula blir mindre og mindre og mindre, så er det da overflata som dominerer. Og kanskje da atomene vil arrangere seg litt annerledes på denne overflata, og partiklene får litt annen form, og andre bindingsforhold, som igjen da endrer de fysiske og kjemiske egenskapene til materialet. Vi har jo også eksempler på ting som man har da ute i hverdagslivet i dag. Det kan være stoffer som er veldig sånn vannavstøtende. Man er kjent med at lotusplanten, den har en viss topografi på overflaten på sine blader, som står sånne små nupper opp, og det er på nanodimensjoner. Så hvis man da kan etterape den strukturen på klær for eksempel, eller andre overflater, så vil det få en vannavstøtende effekt, at du møkka setter seg ikke vann, og vannet bare vil falle av. Jeg kan lage regnfrakk av slike overflater? Det kan man. Vannet vil bare prelle av på grunn av den topografien som materialet har, og det finnes allerede ut i dag. En annen ting som kanskje folk har et forhold til er solkrem. Før i gamle dager, når jeg var liten, så ble vi innsmørt med en ganske tykk hvit masse, som skulle hindre at vi skulle bli brune, eller skulle bli brent. Brune skulle vi kanskje bli. Men i dag så har du ikke denne type solkrem lenger. I dag, man bruker det samme stoffet kanskje, så det er titandioksid, så det er titanoksygen som går sammen i et stoff.
Når det har litt større dimensjoner, så hindrer det at både synlig lys og ultraviolett lys kommer inn til huden. I dag så har man da mye mindre partikler. Disse mindre partiklene av det samme stoffet gjør at det synlige lyset kommer gjennom, så du vil kunne se hudfargen din, men UV-lyset, det blir sperret ute. Men hva har de da gjort med den kremen egentlig? De har jo da vært tilsatt disse her partiklene. Det er også vanlig å bruke titandioksid i pigment. Ja. Vanlig hvit. Når du skal ha hvit maling, så er det veldig ofte at du har titandioksid der. Mm-hmm. Det kan også brukes på overflater på vinduer, så det blir selvrensende. Sjørensende vinduer? Ja, så du får da, hvis du har det tynt med titandioksid, så er det fortsatt transparent for lys. Men i tillegg så kan du få en fotokatalytisk effekt, slik at med UV-lys så vil det kunne bryte opp da, eller oksidere da, den møkka som kommer på vinduet ditt. Når det kommer et regnskyll, så kan det bare vaskes bort. Slik at det rett og slett sollys pluss dette stoffet, det bryter opp møkka, ja. Og så kan det renne av. Mm-hmm. Det finnes mange forskjellige produkter ute og går. Det er mange som kanskje har hørt om nanosølv og nanogull og så videre, med fine partikler og så videre. Blant annet nanosølv vil da være bakteriedrepende, og det kan jo hindre at du får sure sokker og så videre, ikke sant? Så det er noe som man kanskje vil ha inn i klærne sine, og det finnes i dag. Det finnes også på tannbørster og så videre også, en norsk produsent som jeg har sett er ute med det. Også innen helsevesenet så har man mandasjer med nanosølv, hvis da sykehuset har råd til det. Jaha, så det er, hva blir funksjonen der? Den dreper bakterier. Så når da sølvet blir nanodimensjonert, så får det helt egne andre egenskaper. Det som jeg er veldig interessert i er å se hvordan atomer arrangerer seg i forhold til hverandre, og hvordan vi kan analysere dem og ha spesialisert meg på det. En ting som vi har et prosjekt på sammen med blant annet Institutt for energiteknikk, er å se på noen karbonkjegler. De blir produsert egentlig ved en feiltakelse. Som mange andre oppdagelser gjør, så skjer det ting som man etter tid kanskje finner interessante. Og da ser vi på hvordan disse her er bygd opp, og hvordan atomene da binder seg til hverandre og så videre. Vi er jo kjent med karbon fra før, som diamant og grafitt som du finner i blyanter. Men her kan du tenke deg at disse skiktene som da er i grafitt, de ordner seg litt annerledes i en sånn karbonkjegle. Mm-hmm. Ja, for diamant og blyant er omtrent det samme? Ja, de består av akkurat de samme type atomene. Det er jo kun karbon. Men litt avhengig av hvordan da karbon binder seg til hverandre, enten så kan du få et veldig hardt materiale, som i diamant, hvor du har sterke bindinger mellom alle atomene, eller som du får da i grafitt, hvor du får en sånn skiktstruktur, hvor du har sterke bindinger mellom atomene i skiktet, men svake bindinger mellom skiktene. Mm-hmm. Det gjør at når du skriver, så blir disse skiktene glidende ut og blir inn på papiret ditt. Godt, så her er det, og disse kjeglene, de har en litt annen. Ja, de er litt annerledes. Så da kan du tenke deg et sånt skikt. Så du tenker at du klarer å brette det opp i en kjegle, så står det med sånt, nesten sånn papirkrus, ikke sant? Mm-hmm. Og det er da forskjellige måter at disse kjeglene kan binde seg sammen. Og så ser vi da på hva er det som skjer, hva er det som har skjedd når dette her har slått seg sammen, hva slags type struktur er det, hvordan har disse atomlagene kanskje lokket seg i forhold til hverandre, og hvorfor tar det ikke opp kanskje så mye hydrogen som man kanskje kunne tenkt seg at man kunne ha. Som et hydrogenlagringsmateriale. En ting som kanskje ikke mange vet er at da, når du har hydrogen i gassform, så tar det stor plass. Du kan få det ned til flytende, og da tar det mindre plass, men du kan faktisk også få det inn i et fast stoff, og da vil du kunne komprimere mye mer hydrogen enn hva du ellers ville klart. Så det er en smart måte. Så du får mer hydrogen i en bøtte hvis du blander det med et annet stoff enn om du bare har flytende hydrogen? Ja, det kan man faktisk. Du kan få mye tettere med hydrogen i et faststoff enn hvis du har det i en flytende eller i gassform. Hva er det som skjer egentlig da? Du har da et faststoff hvor du kanskje har da noen hulrom mellom disse atomene i disse stoffene, og da hydrogen kan smette inn mellom i disse hulrommene og oppta da mye mindre plass. Men det betyr det at hydrogen i flytende form, det krever en viss avstand mellom disse atomene, da? Ja, det gjør det. Og i gassfase så har du da hydrogenmolekyler som da svirrer rundt. Og det er begrenset når du tar ned temperaturen, til slutt så kommer det til flytende, så er det begrenset hvor liten plass dette her kan ta opp. Men det betyr at det samme stoffet
har helt forskjellige egenskaper da, utifra hvordan disse strukturerne er organisert. Vi har blant annet da kritt, som veldig mange er vant til. Du kan tegne på en svart tavle med kritt. Da er det jo veldig lett, og du kan brekke knittet, det er jo sikkert mange som er kjent med også. Mm. Men akkurat det samme stoffet, kalsiumkarbonat, finner man faktisk i skjell. Men skjellet er jo på ingen måte så bløtt, eller det er mye hardere. Og hvorfor er det det? 90% av det er kalsiumkarbonat, og 10% er et protein. Dette kalsiumkarbonatet i det skjellet, det bygger seg opp, og du kan tenke deg som en mursteinsvegg. Mm. Mm-hmm. Så kan disse mursteinene bygge seg opp, med at du putter en halvveis midt på der, og så bygger det seg opp. Når du får en sprekk her, så kommer den ikke så langt, da kommer den bare til dette proteinet, halvveis ned, og brytes ikke opp. Så du får en helt annen styrke enn hva man ville ha med et vanlig kritt. Og dette er jo da en mulighet for at en kan gå inn og se på mange fenomener i naturen for å se om en kan lære eller tilføre noe stoff for å endre egenskaper som kan være spennende å utvikle. Ja, så det er vel et av fokustemaene i nanoteknologien, at man ser litt på hva som finnes i naturen og prøver å ta det til nytte og utvikle det videre. Og det er veldig ofte at man kombinerer både fysikk og kjemi og biologi og så videre, også i medisin, for å komme med nye ting. En ting som man kanskje driver og jobber med, ikke her ved Universitetet i Oslo, men andre steder, er for eksempel å utvikle en ny type teip, basert på da gekkoen, hvordan den klarer å feste seg til en vegg, og gå opp etter og kanskje henge i taket fra med en tånegl. Mm-hmm. Kanskje ikke en negl, men i hvert fall en tå. Og den er da, på denne gekkoen, på den føtten her, så har den veldig sånn fine fibre, eller sånn som vokser ut. Og så forsøker man da etterligne den strukturen, da, for å kanskje lage en teip, som det er lett å ta av og på, blant annet. Ja, har du sett på hvordan gekkofingeren ser ut? Nei, jeg har ikke det. Men det kunne man da, i prinsippet, så kunne man ha sett på det med et mikroskop. Men du er ikke alene om å drive med nanoteknologi her i verden? Nei, på ingen måte. Det er det veldig mange som har fokus på. Spesielt da kanskje etter Clinton sin tale i 2000 i USA, hvor det ble satt veldig mye penger inn på nanoteknologi, så spredde det seg veldig fort også til Europa. Mm. At her er det nye muligheter. Så det er veldig mye fokus på å både produsere nanostrukturelle materialer og se på deres egenskaper og kunne studere dem. Og så er det innenfor solceller. Ja. Solceller, ja. For du kan tenke deg, fra solspektret så er det jo veldig mye. Ja, vi har en formening om at sol, det sender ut bølger av fotoner. Ikke sant? Fotoner har bølgenatur. En bølge, den kan ha da forskjellige bølgelengde. Du kan tenke deg lengden fra en bølgetopp til en annen. Du kan tenke deg bare på et vann, så har du da bølger. Toppen, fra topp til topp, så snakker vi om bølgelengden. Fra sola så sendes det ut et stort spekter av bølger, av fotoner med forskjellige bølgelengde. Og hver enkelt av den bølgelengden har den gitt energi. Når vi lager solceller, og så har man da kanskje en gitt energi som silisium i utgangspunktet kan ta opp, men du har jo så mange andre bølgelengder som også treffer denne solcellen, så på en måte for å utnytte all den energien som tross alt treffer solcellen, så jobber man med å utvikle da måter å endre på bølgelengden på de elektronene som treffer materialet for å kunne utnytte den energien. Mm. Så det er det vi kaller for tredje grads solceller. De jobber også med noe som heter termoelektriske materialer. Et termoelektrisk materiale, det er et materiale hvor vi kan utnytte en termisk gradient, altså en temperaturgradient fra en kald til en varm side. Mm-hmm. Og ved å utnytte denne gradienten så kan vi faktisk produsere strøm. Det er spesielt ved dette type materiale. Du utnytter forskjellen i temperatur fra det kalde til det varme. Nettopp. Ja. Da kan vi lage en strøm som du igjen da kan bruke til å putte inn en bil og så videre. På en annen side så kan du bruke termoelektriske materiale ved at du kjører en strøm gjennom materialet og produserer en kald og en varm side. Dette kan bli framtidens varmepumper. I dag så har du bevegelige deler i en varmepumpe. Du komprimerer gass og så videre, og du har også en gass da. Så dette har en begrenset levetid. Et termoelektrisk materiale på en annen side har ingen bevegelige deler, og på sånn side et mye lengre levetid.
Men hvordan får du tak i dette materialet? Hva som gjør et termoelektrisk materiale til et godt materiale, det avhenger litt om materialet kan lede strøm godt, det må det, og det må ikke lede varme godt. Så det er to krav. Så er det forskjellige måter vi kan få dette her til. Det er noen materialer som har den naturlige egenskapen. Det er andre som du kanskje da må endre på strukturen. Kanskje du kan putte inn noen nanokrystaller inn i materialet ditt, som gjør at de atomære vibrasjonene, som da er faktisk varme, de absorberes, men materialet fortsatt leder strømmen godt. Også en måte da å utvikle dette materialet på, er faktisk å benytte da grunnstoffer som det finnes mye av, og som ikke er forurensende. Det gjør at det kanskje kan bli et kommersielt produkt som er godt. At det ikke blir for dyrt. Disse materialene finner du deg ute i naturen? Noen materialer kan nok ha en naturlig termoelektrisk effekt. Men de er ikke gode nok til å bruke kommersielt. Så vi må tenke nytt, lage nye materialer. Så man kan da for eksempel studere litt i litteraturen. Hva har man gjort før? Hvilke materialer har vist seg å ha god effekt? Forstå sammenhengen mellom de fysiske egenskapene og strukturen til materialet. Så kan man da tenke at man kan bytte ut noen atomslag med noen andre, kanskje beholde strukturen der, og så igjen måle på disse materialene og se hvilken effekt de endringene man hadde på materialets egenskaper. For du kan bygge opptrent det materialet du vil, da? Du kan i grunnen det. Du kan jo da kjøpe forskjellige grunnstoffer og blande og mikse og lage deg nye materialer. Aha. I prinsippet. Da er det ikke alt som går an. Du vil sikkert kanskje ha en idé om du skal lage et eller annet, og du blander det sammen, og så ble det ikke det du trodde du skulle lage. Man forsøker alltid å føre da forskning til at man tar ting ett steg lenger fram. Er på en måte samfunnet villig til å betale for denne mora? Man kan jo alltid ønske seg mer penger til forskning i Norge. Man syns jo det. Norge er et rikt land, og vi har jo hengt veldig langt etter. Nå er vi vel veldig glad akkurat i den gruppa som jeg tilhører, hvor vi har fokus på elektronmikroskopi. Det er en veldig dyr forskningsaktivitet. De instrumentene vi trenger, de er veldig dyre. Og vi har vært på etterslep etter bl.a. de nordiske landene. Men nå har vi vært så heldige at vi har fått en stor bevilgning fra Forskningsrådet. Så vi kommer til å kjøpe noen nye instrumenter, både ved NTNU og Universitetet i Oslo. Også i samarbeid med SINTEF. Det er et stort prosjekt. Så nå kan du gå i gang med nye prosjekter? Ja, vi kan det. Og da få kanskje analysere energien bl.a. til de elektronene som går gjennom materialet, og se på de tapene som er der. Kunne analysere da nanostrukturerte materialer, små nanokrystaller kanskje, og finne noe ut om de energinivåene som da er i disse typer partikler bl.a. Og man kan fokusere elektronstrålen, så vi kan analysere enkeltatomer og se mellom atomene osv., som man ikke har kunnet gjøre i Norge før. Og det vil kunne gi som resultat? Ja, det kan jo gi resultatet i faktisk veldig gode forskningssøknader. Vi skal jo også konkurrere på internasjonalt nivå. Og har man ikke det utstyret som faktisk våre konkurrenter har, så kan man ikke konkurrere på det markedet. Det er som om du skulle gå på treski mens andre gikk på glassfiber. Så det er, du kommer litt etter. Men hva du drømmer om å studere videre, og studere mer inngående? Det er jo spennende det å kunne utvikle bedre solceller bl.a. Det må jo være et av fokusområdene. Også brenselceller, å kunne lage bedre brenselceller for å utnytte da hydrogen som en landingsbærer. Det gjelder å lage brenselceller som også er lett å transportere. Akkurat de brenselcellene vi har fokusert på er vel kanskje ikke det mest transportable, men det er kanskje du kan ha en brenselcelle stående et sted og ha det som en backup hvis strømmen går. Så kan du fortsatt få strøm der du måtte ha behov for det. Men hvis du skal langt med bilen, så må du ha en svær hydrogentank? Nei, da bruker vi hydrogenlagringsmaterialer. Hvor du da har større tetthet av hydrogen i et fast stoff enn hva du vil ha i en som flytende eller som en gass. Så det er ikke noe problem egentlig i dagens hydrogenbil? Det er ikke drivstofftanken?
Jo, det er det faktisk i dag. Vi har ikke kommet i mål der, for det krever veldig mye energi faktisk å få ut også denne her hydrogenen. Så det fortsatt, man jobber med å finne da det ideelle materialet for å kunne lagre hydrogen. Det stadig en utvikling og stadig en... Ja. Og det bruker en så avanserte instrumenter som dette her? Det gjør man. Ikke nødvendigvis akkurat dette instrumentet, for du må kunne håndtere da at ikke gassen forsvinner og så videre. Mm. Det var også mye teoretisk aktivitet. Før så hadde vi mest fokus på eksperimentell aktivitet, nå er det også mye teoretisk aktivitet og modellering. Ut fra den datakapasitet og sånn som finnes per i dag, så kan man også modellere veldig mye og få innsikt i hvordan materialer er oppbygd, og eventuelt hva slags fysiske egen eller kjemiske egenskaper et materiale har. Og da snakker du om å bygge nye materialer? Det kan man jo gjøre i teorien da. Det kan være materialer som ellers kan være vanskelig å lage, eller veldig kostbare å lage. Så kan man faktisk gjøre teoretiske modeller, og studere dem og se hva slags egenskaper de har. Og når er det du får det nye apparatet ditt? Vi håper vel å komme i gang så raskt som mulig, så vi vet allerede hvor mikroskopene skal være lokalisert. Og det er i nær tilknytning til dette mikroskopet her. Men det gjelder å finne ut hvilken modell man vil ha. Det er jo mange som selger mikroskop, så vi får en god avtale der. Så det tar litt tid, men vi er i gang. Tvi, og lykke til! Takk skal du ha.